Okej, så uppdraget var och varför det hastar med utsläppskutt och energiomställning och en status för klimatändringen. Då ska jag bara raskt gå vidare och bara visa till en god del medieuppslag om klimatändringen. Detta står sig från i fjol, men det kunde varit från i år, bortsett från att sommartemperaturen var lite lavare. Men detta är på en måte mediebildet och spørsmålet er da om forskningen støtter opp under dette mediebildet, eller er det overdrevet, eller er det i tråd med det som forskningen nå kommer frem til? Og det kan jeg svare på med en gang, altså om forskernes budskap om alvor i klimaendringen er det samme som før, og svaret på det er ja. Men jeg vil understreke at varslene fra forskerne er sterkere enn før. Det gjelder for eksempel Arktis, det gjelder isdekkene, de store isdekkene på Grønland og i Antarktis, som er i nærheten av å nå viktige farlige vippepunkt. Og det gjelder spørsmål om ekstremvær og andre virkninger av klimaendringene som er skadelige. Så svaret er at klimaspørsmålet er mer presserende nå enn det har vært tidligere. Vi har en veldig varm klode her, gjennomsnittstemperaturen i verden de siste 10 årene i forhold til normalperioden. Og vi kan se vi har en varm klode, og omtrent overalt så er det betydelig varmere enn det har vært tidligere. Det ser vi også på denne kurven där vi ser temperatur, den globala temperaturen över de sista 130-140 åren. Och vi kan se att 10 år för 10 år så blir det varmare. Det gröna här är temperaturen i juli i år. Och den lodrätta streken visar sannolikheten för hur området för hur temperaturen vill ända i middelverdi for i år. Og vi ser at vi har en situasjon der vi ligger an til å få en årstemperatur som kanskje vil bli den høyeste, eller rundt omkring den høyeste vi har hatt. Og den høyeste vi har hatt var i 2016, og da var det en El Niño-hendelse. I år er det ikke en kraftig El Niño-hendelse, sånn at den underliggende temperaturøkningen vokser videre. Den forrige sterke El Niño var i 1998, og vi ser bare endringen fra da til 2016. Og nå overstiger vi kanskje temperaturen i et år som ikke har en El Niño, som egentlig skulle vært et kaldere år. Så forskningen er klar på at oppvarmingen de siste 70 årene menneskeskapte i hovedsak grunnet drivhusgassutslipp, med CO2 som den aller viktigste faktoren. Så dette er helt avklart forskning. Men også lokalt så har vi de samme trendene. Her er temperaturen, årstemperaturen i Bergen over de siste 150 årene. Og vi ser at det er en opphopning av varme år, særlig etter årtusenskiftet. Det er nesten aldri kalde år her. Men vi ser at det er mye større variasjoner lokalt enn det globalt, der de lokale variasjonene blir glattet ut. Men det er den samme trenden. 1,4 grader oppvarming de siste 50 årene for Bergen. Og det er typisk for Norge for så vidt. Så det er ikke sånn at Bergen er spesielt varm øy i et ellers uforandelig Norge. Det er den samme trenden. Når det gjelder nedbør, så er det vist her komprimert for Bergen de siste drøyt 100 årene. Og det er en oppadgående trend. Og hvis vi da ser hvordan denne fordeler seg over måned for måned, så vil vi se at endringene er kraftigst i høst og tidlig vintermåned.
Men det er stort sett oppadgående trend i alle måneder over denne perioden, med unntak av sommermånedene, som er litt mer nøytrale. Så det regner betydelig mer enn det gjorde tidligere. Og dette er en tendens som også betyr at det regner kraftigere når det regner. Og vi har mye større problemer med overvann, flom, ras som følge av mer nedbør. Så hva skjer i Arktis? Temperaturen i Arktis stiger dobbelt så raskt som i jorden som gjennomsnitt. Og isen over Arktis synker. I år ser det ut til vi får omtrent like lite is som det var i fjor. Nesten på det aller laveste det har vært. Så Arktis er det stedet i verden som har de tydeligste og sterkeste klimaendringene. For en måned siden så publiserte vi et arbeid som prøvde å sette oppvarmingen av Arktis i et perspektiv i forhold til det vi vet om klimaendringer de siste 60 000 år. For å se hvor dramatisk er endringene i Arktis nå. Og det vi gjorde da var å se på temperaturendringene i de siste 40 årene i Arktis. Det er den perioden vi har satellittobservasjoner og gode data. Og det er vist her, det røde feltet, det er da den delen av Arktis som har en temperaturendring på mer enn 1 grad per tiår gjennom 40 år. Og det aller mørkeste er det mer enn 1,5 grad. Det er rundt Svalbard der oppvarmingen sterkest. Men hele den eurasiske delen av Arktis har en oppvarming som er mer enn 1 grad per tiår. Og spørsmålet er om dette er en brå klimaendring sammenlignet med fortidens. Og for ikke å alt for mye å gå gjennom, så er svaret at det er bare de aller kraftigste klimaendringene vi kjenner til over de siste 60 000 år, som har hastigheter som er lignende eller større enn det vi opplever i Arktis nå. Så det vi sier er at Arktis nå er inne i en det vi kaller en abrupt climate change, altså en brå klimaendring som ikke har sitt sidestykke, med unntak av de aller kraftigste klimaendringene som vi ser over de siste 60 000 år, under istidene, da isen over Norskehavet og Grønlandshavet i perioder plutselig forsvant. Og vi ser også at de områdene som har sterkest oppvarming, der det går fortest, det er de områdene som mister sjø, som vi kan se her. Vi finner også at klimamodellene som brukes av FNs klimapanel i liten grad greier å reprodusere disse hastighetene. Sånn at naturen endrer seg fortere enn modellene beregner endringene. Det pågår også en såkalt atlantifisering i Arktis. En unik pågående oppvarming, særlig knyttet til innstrømmingen av vann fra Norskehavet inn til Arktis i Barentshavet og rundt Svalbard. Her er en kurve som viser temperaturen de siste 2000 år i fremstredet, basert på fossiler fra havsedimenter. Og vi ser at den oppvarming som vi har her frem mot vår tid, er unik i 2000 års perspektiv. Ser vi på målinger de siste 50 årene, blir det, så ser vi en gradvis oppvarming av de øverste, eller de atlantiske vannmassene. Vi ser det her. For hvert 10 år eller 20 år i begynnelsen, så blir det varmere. Og så også at det blir saltere. Så det betyr at det vannet som er nå i deler av Arktis, er både varmere og saltere enn vannet tidligere. Så det begynner å ligne mer på det vannet vi har i Norskehavet. Og et helt nytt arbeid som er i ferd med å komme ut nå, viser at sjøisdekket svekkes langt inn i den eurasiske delen av Polhavet. Det er vist
i denne figuren, sånn som det har vært med et konstant isdekke, og ganske langt ned til det varme vannet som sirkulerer, det atlantiske vannet som sirkulerer i dypet. Dette vannet begynner nå å nærme seg overflaten, og det er mye mer turbulens på grunn av at sjøisdekket har begynt å sprekke opp, og havet blir rørt mer om av atmosfæren. Så dette er en reell fare for at det varme vannet på ikke så veldig lang sikt kan komme til overflaten. Da får vi et fullstendig annerledes Arktis enn det vi har i dag. Hvor stor den faren er, det er vanskelig å anslå. Men mulighetene for at dette skjer ser ut til å bli større. Når det gjelder havnivå, så er det, kjenner vi det fra tidevannsmålinger av satellitt, her fra slutten av 1800-tallet frem til nå. Og hvis vi ser nøye på denne kurven, så er den krum. Det betyr at det er en akselerasjon i havstigningen i de siste tiårene. Den er nå på, litt avhengig av hvor lang periode man ser på, 3,4 millimeter per år. De siste årene er nok over 4 millimeter per år. Men det som kanskje er mest bekymringsfullt her, det er at den delen av havstigningen som skyldes smelting av is på Grønland og i Antarktis, har begynt å akselerere. Per i dag så er det Grønland som gir det viktigste bidraget, men det er et økende bidrag fra Antarktis. Og hvis man sammenligner dette er den svarte kurven her, så ser vi at den følger det scenario som den siste rapporten til IPCC, FNs klimapanel, sier et slags worst case eller upper scenario. Sånn at så langt så følger havstigningen det som man regnet med som den mest ekstreme eller høyest mulige havstigningen. Altså bidrag til havstigning fra Grønland og Antarktis. Og hvis man følger dette fremover i tid, så vil man da ende opp med et bidrag på 30-40 cm bare fra smeltingen av disse isdekkene. Og mange forskere mener nå at Grønlandsisen og kanskje den vestantarktiske isen er i nærheten av å nå et vippepunkt der det er umulig å stabilisere isen. Og at den havstigningen som vi ser nå, den har vi satt i gang, og den greier vi ikke å stoppe før over flere hundre år. CO2-innholdet i atmosfæren har fortsatt å øke. Det er ingen tegn til at det har begynt å flate ut. Utslippene går også opp. Men så er det en interessant effekt i år da. Og her er daglige utslipp, globale utslipp av CO2 fra 1970 frem til 2020, og her beregnet endring grunnet pandemien. Og her er den fordelt over over månedene frem til med mai, og der disse dataene er fra. Så det viser at selv med en såpass stor oppbremsing av verdensøkonomien som vi har sett, så synker CO2-utslippene bare med et sted mellom 15 og 17%. Og denne gruppen her beregner at samlede utslipp i år vil være ca. 5-6% lavere enn tidligere. Og skal vi nå nullutslipp, så må vi da ha 20 ganger denne utslippsreduksjonen fremover, frem til 2050. Og vi kan jo ikke regne med at vi skal ha kontinuerlige pandemier, og dette vil nok ta seg opp ganske fort. Så kommer jeg til slutten. Hvordan står det da til med de norske utslippene i dette bildet? Her er klimautslippene i Norge fra 59 til 2019. CO2-utslippene og de utslippene av klimagasser som ikke er CO2. De siste er de som har gått mest ned, i den grad det har gått ned.
CO2-utslippene har gått litt ned de siste årene. Men her er det som de norske klimamålene sier vi må ligge på. Hvis vi skal være på 40% utslippsnedgang i forhold til 1990, så må de ned hit 2030. Det målet som nå er satt på minus 55% i forhold til 1990 er her nede. Så vi må da i løpet av de neste 10 årene komme oss herfra til hit. Og så må det da fortsette ned mot null i 2050. Så det er dette egentlig stortingsvalget handler om. Ha en politikk der Norges bidrag til klimautslippene blir såpass omfattende at vi kommer oss herfra til herfra. Så for å konkludere som vi begynte, varslene sterkere enn før, og situasjonen er mer prekær. Takk for meg.